Jeg har levd et udogmatisk liv, ikke vært bundet av altfor mange regler, men snarere sett på det praktiske. Jeg tror at jeg selv har det riktige grunnlag. Men det er aldeles umulig i mitt arbeide å finne og fremstille begreper som stemmer overens med de dogmatisk vedtatte. Man treffer et av og til et besynderlig rikt indre åndelig liv hos en del mennesker, men de er ikke i stand til å uttrykke det på den måten vi er ellers vant til. Og vi kan ikke fornekte at det de har i sitt hjerte eller hode, eller hvor vi skal anbringe disse tingene i et menneske, vi kan ikke benekte at det er sant og riktig og rikt. Men da er det umulig å være noen stivstikker når det gjelder akkurat dogmatiske formler. Deres egen formuleringsevne, deres egen evne til det presise uttrykk, har det sammenheng med døvearbeid? Jeg vet ikke hvordan den evnen i grunnen er, men det er ingen tvil om at vi blir satt gang på gang på gang i situasjoner hvor vi er nødt til å arbeide spesielt med dette. Finne et treffende uttrykk eller et treffende tegn. Er det skjedd noe i løpet av alle disse årene siden de begynte å arbeide? Hva er det som egentlig markerer utviklingen? Det store og gledelige er jo at forståelsen for mennesker som er annerledes, vi kan kalle dem handicapped eller hva vi nå bruker for et navn, men som på en eller annen måte er annerledes og utenfor, at innstillingen overfor dem er blitt så umådelig meget forandret. Det er noe av det gledeligste jeg har opplevd i denne tiden. Og at nå åpner det seg muligheter for døve til å komme videre. De sitter jo der inne med evner akkurat like gode som andre. Men verktøyet for tanken, språket, det har vært ufullkomment. Det blir nå bedre. De lærer mer og mer språk og språkforståelse. Og de får anledning til å komme inn i mange, mange flere yrker og livsretninger som de kan velge mellom. Det er en umådelig stor fordel, og skulle jeg si noe som jeg er glad for, så er det dette, at de døve på sin egen basis, som døve, får lov til å ha utgangspunkt for et samliv og en innførelse i samfunnet som gjør dem til likeberettigede menneskelige individer. Konrad Bonnevie-Svensen er blitt 70 år. Han er gått av som hovedprest for norske døve. Og offisielt skulle så et langt, strevsomt liv være slutt, men det er jo ikke det. Arbeidsoppgavene er mange. En nok så mange gudstjenester og hovedliv helt utenfor disse andre institusjonene kommer jeg vel neppe til å bli de første årene heller, for de er ikke helt avhengige av noen aldersgrense. Og alle disse døve som de har kjent gjennom mange år rundt omkring i landet venter fremdeles på sin prest. Det er nok heldigvis noen som gjør det. Nå vil de få bra folk efter meg, uten tvil. Men det er noe rart med 50 års samliv og kjennskap. Den døve Caroline Engebretsen får besøk på Moss pleie. Nei, er du kommet da? Ja da. Neimen. Jo, er du kommet. Velkommen. Hvordan står det til? Ja. Hvordan lever du? Det er sånn. Har du vondt i benene? Ja, en høyre benene. Høyre benene, det er det. Få sette deg ned. Ja. Det er så pent du er. Har du vært frisk da? Kom du nå? Ja, kom nå. Gjør det. Ja. Sett ned, mann. Og
Sofie er hos meg, Tadegard. Ja, så var Sofie hos deg. Det var en natte. Jaha. Du må hilse Sofie fra meg. Jeg er det. Jeg skal hilse så meget fra Signy og Hans. Nå, har du snakket med dem? Ja, ja, besøk dem. Det er bra. Ja, det er bra. Det er bra. Hans er på pleiehjemmet. Ja, og møte med han der. Ja, det er bra. Det var hyggelig det. Har du vært frisk? Ja. Håper jeg får lov å være det. Ja, det får vi håpe du. Jeg er oppe hver dag. Du er oppe hver dag. Er du nå ute da? Er du ute? Nei, jeg har vært ute nå. Ja. Det er tre uker din jeg var. Kusinen. Var du hos kusinen din da? Nå skal du snart bli... Ja. Hvor gammel skal du bli? Hvor gammel skal du bli? Det er 95. 95? 95 blir jeg nå. Og det blir 17. september. Ja. Hvilken dag er det? Det blir på en tirsdag. Det blir på en tirsdag. Da skal jeg komme, jeg. Konrad Bonnevie-Svensen. Skraphandler, finansmann, statsråd, styreformann, illegalist, teolog, praktiker, humanist og overskuddsmenneske. Men først og sist, hjelpeprest i et prestegjeld uten grenser.